uns in der Los Alamos. Bei Jerum finde ich der Kokohimmel. Todesmut. Ja, was stimmt der? Riktig heading og alt det fryd og gammel. Ja, da får du alt med en gang. Den lyden der? Yes. Er det raskt nå? Du har flyttet ut det her stengene på bare. Stiger jo. Ja, jeg helt svimmel. Han er jo full ennå. Nei, jeg har kjørt bil, så nå er det bra. Ja, nå er det bra når du har kjørt bil. Ja, det er det.